Autofnes Tread. Dette et spesialprodukt fra Autofnes, utviklet for å rengjøre dekksider. Dekksidene får en unormal belastning. Det ligger og treffer bakken hele tiden, om det grus, asfalt, hva enn det skal være, og blir fulle av skitt som trenger inn i gummin. Dette produktet går inn i gummin, henter ut den skitten, og sammen med en veldig god dekkbørste, som for eksempel Autofnes Rubber Scrubber, så får du ut den skitten igjen. Og slik bruker du også produktet. Sprut et tynt lag på hele dekksiden, skrubb det gjerne med en god dekkbørste, og spyl av igjen. Ikke la det få noe virketid utover det. Pass på at produktet ikke tørker inn. Hashtag helt konge.